Kjære alle sammen, da er 2016 i ferd med å ebbe ut. Det har vært et begivenhetsrikt og spennende år, med mye fokus på å skape en ny kommune Indre Fosen, som skal bli enda bedre enn det de to kommunene i dag er. Det har vært en del nybrottsarbeid, fordi at vi er først ut i løypa. Vi har hatt noen uforutsette hendelser, som man gjerne får når man skal Spleise sammen to så store organisasjoner. Men det har gått veldig godt, egentlig. og Samarbeidet vårt preges i stor grad av gjensidig tillit, av vilje og av raushet. Det som vi skal legge stor vekt på i tida framover, det er samfunnsbygging. Og en viktig del av det er næringsutvikling. Skape arbeidsplasser og få til tilflytning. Vi er inne i et stort omstillingsprogram for næringslivet. Det er tre hovedsatsingsområder vi har hatt nå i år. Det ene er Fosen Yard. I vinter så var det over 1000 som jobba innenfor gjerdene der. Det er sånn vi ønsker det. Og det var like før jul flere kontrakter som bedriften fikk, som vi setter stor pris på. Vi har stor tro på at hjørnesteinsbedriften vår også i framtida skal bli et flaggskip for den nye kommunen. Det andre er arbeidet på vikingbase, der vi også har god tro på at vi skal få til en del næringsbygg i året som kommer. Og det tredje er på Hysnes, der vi har et samarbeid med en privat aktør som vi har stor tro på, og at vi skal få til god aktivitet også der i året som kommer. Vi har masse annet spennende også som skjer i næringslivet vårt, i industrien. I landbruket og i handelsnæringa. Der vi f.eks. også fikk nye Norheim senter, som er et veldig flott tilskudd. Vi setter utrolig stor pris på at vi har mennesker i kommunen vår som virkelig satser. Vi er helt avhengig av det, og når vi begynner å få så gode tilbud, så håper jeg virkelig at vi handler lokalt og bruker det lokalet vi har, sånn at vi får til et levende lokalsamfunn. Også på andre områder så skjer det mye. Mye bygging. Vi tok i bruk de to nye oppfølgingstjenestebyggene tidlig i vinter. I april så var brann- og ambulansestasjonen ferdig, og til sommeren så var også Åsli skole klar. Det er først og fremst en veldig flott og moderne skole, men den rommer også masse annet spennende, som boyersal, bibliotek, auditorium, kantine. Og vi håper at vi får til stor aktivitet i det bygget, og at vi får et yrende kulturliv. Også framover så er det en del som skjer på byggefronten. Vi holder på med omsorgssenteret på Statsbygda, der vi er vi godt i gang. Vi er også godt i gang med planlegging av nye Mæland skole og Statsbygd skole. I april så vil basishallen stå ferdig. Og Til sommeren så får vi Norges flotteste kystkulturmuseum på kystens arv. Det blir også den siste Viking i august. Det ser vi veldig fram til. Men uansett investeringer og nye bygg, så er det det som vi putter inn i de nye byggene våre, som er viktigst. Vi har utrolig mange flinke ansatte i kommunen vår. Jeg er imponert over den innsatsen de legger ned hver eneste dag. Vi ble også i 2016 kåra til å være blant en av de tre kommunene i landet som har best tjenestetilbud i forhold til de midlene som vi har å rutte med. Vi har også fått redusert sykefraværet hos de ansatte. Og alt dette her, her er imponerende. Et annet synlig bevis vi fikk i 2016 på at vi har kvalitet og mange flinke folk i organisasjonen, var skoleeierprisen. Det er kanskje den enkelthendelsen som jeg kommer til å huske på aller best ifra et begivenhetsrikt 2016. 2017 kommer også til å bli et kjempespennende år, og vi gleder oss veldig til å komme i gang. Vi har spleisa oss sammen på veldig mange områder i den nye kommunen. Og Vi har mange arenaer i lag. nå. Vi har felles kommunestyre, formannskap, utvalg og utviklingsselskap, som gjør at vi fra første dag nå kan begynne å jobbe med de viktige samfunnsoppgavene. Samferdsel, vei, videregående, bru over Trondheimsfjorden, fiber, vann, mobildekning, arealplaner og alt mulig som er viktig for at vi skal komme godt i gang. Og få til framdrift og utvikling. Jeg vil takke hver og en av dere for den innsatsen som dere legger til grunn for av samfunnet, Gjennom arbeid, gjennom frivilligheten og i andre fora der dere er med og deltar. Ta godt vare på hverandre inn i det nye året, så vil jeg ønske dere alle sammen et riktig godt nytt år.